Ikke hikk, da. Fikk du med deg det? Hei. Det er Elton John på besøk. Hei. Hei. Fikk du med deg hva som skjedde? Ja, jeg gjorde det, altså. Men jeg hørte ikke noe fliring. Ikke? Vent litt. Nei. Må flire. Han hikker hver gang. Nei, har du fått bart siden sist? Ja, sparret. Nei, nå er den nede på underleppa. Hæ? Da var jo barten plutselig nede på haka. Ja. Den beveger seg. Det er en bevegelsesbart. Hmm. Ja. Fastlig. Ta nok igjen. Ok. Ja.